Drammen Rein, det er vanvittig bra. Det som også er vanvittig bra, det er Arne Nævra som stiller til valg for SV I Buskerud. Hvem du, Arne? Arne Nævra, jeg jo tidligere, jeg må vel si, kjent for å lage naturfilmproduksjon for NRK. Jeg fra Øvre Eiker, men bor I Lier nå. Kjent fra ute I naturen, nå skal han inn på Stortinget. Hva du skal få til på Stortinget, Arne? Alle forventer jo selvfølgelig at jeg skal jobbe med natur og miljø, og det skal jeg sammen med de to andre miljøkandidatene, Lars Haltbrekken og Kari Elisabeth Kaski. Vi skal jobbe for naturen, for at ikke vi får mer tap av naturmangfold, at ikke naturen skal bygges ned. Det masse å ta tak I. Det jo det. Hva det som så fint med Buskerud? Buskerud et Norge-miniatyr. Vi har fjord, fjell, vi har akkurat en tjuendedel av landsbefolkningen, en tjuendedel av arealet, veldig variert. Og det også det politiske landskapet her. Sant. Folk I Buskerud, SV fortsatt fram på målingene. Det en kjempemulighet til å få Arne, en annerledes spennende politiker på Stortinget. Kjenn besøkelsestiden deres. Stem på Arne Nævra.